Per Petterson fyller 60 år I dag, fortsatt bare guttungen. Petterson skriver godt. Jeg har ut og stil hester I min boksamling. En bok etter min smak. På mine gamle dager blir det ikke så mye lesning av nyere litteratur, sier Petterson. Fra tid til annen tar han en tur innom klassikerne Hemingway, Hamsun, Tolstoy og Dostojevskij. Sånn det med meg også. Jeg har mer utbytte av gjenlese det jeg vet bra enn å gjøre nye oppdagelser. Men så jeg også da 16 år eldre enn Petterson. Jeg ønsker ham for øvrig en god dag og at høyet hans tørker og at hans siste bok god. Ja, det den nok.